Yes! Okay, komm mit. Oh, na so. Dával Lukók. What? Oh. Come on. Hey. Oh, come on.
Nein! Han forlatt den. Are you fucking blind? You can't see me! Nei. What? Åh. Han så det kanskje, men han vet ikke hvor du får. Åh, come on. Åh! Hvem er oss nå? Nå. Han kommer. Gjem dere.